Señor? Yo. Es que he visto, ¿no? No. ¡Uy! ¿Ahora se están bien? Claro, tisteski. Hey. ¿Le va a estar aquí? Snakker vi noen som ikke her? Vi tenker det samme. Vi tenker det sammen. Hva det du egentlig skal gjøre? Mamma? Hva gjør man hvis noen er slemme? Mamma! Ikke vær sånn! Slutt, mamma! Hva var det som skjedde egentlig? Vi lekte på nytt.